Dette året har det vært mye snakk om historien. Og det vi skal gjøre nå i denne samtalen, det er å se framover. Vi har feiret Eidsvoll og vi har feiret grunnlov, men hva er de største utfordringene som vi står overfor i dag med nasjonalstaten vår og den norske modellen? Tidligere i år så oppsummerte en jusprofessor situasjonen slik i Aftenposten. Norge har aldri vært friere enn i dag, men vi har heller aldri vært så stramt bundne. Og denne professoren, han er med oss her i dag, tar godt imot Fredrik Sejersted. Aldri vært så stramt bundne, sier du, Fredrik. Hva er det vi er bundne av? Ja, det vi er bundet av, dette går jo på Norges frihet. Dette er debatten om norsk suverenitet og hvordan den står i 2014. Og da prøvde jeg å få frem det som til synligheten er et paradoks, at for det første er jo, land er jo aldri fri. Det står i grunnlovsparagraf 1, vi kan komme tilbake til den, at Norge er fritt og selvstendig og udelig, så formelt sett er vi fri og suverene. Men samtidig er land aldri fri, de må selvfølgelig alltid forholde seg til omverdenen og land rundt seg. Og det har man alltid gjort, men det som er veldig påfallende de siste 20-30 årene, i og for seg hele etterkrigstiden, men særlig de siste årene, det er at Norge påtar seg mer og mer rettslige, folkerettslige, overnasjonale forpliktelser, i likhet med alle land i Europa. Så vi har aldri vært så bundet av internasjonale traktater og konvensjoner. Det er handel, WTO, EØS-avtalen, det er utenriks- og sikkerhetspolitikk, det er klima- og miljøpolitikk, det er innvandring, det er justis. Område etter område er Norge formelt sett, rettslig sett, forpliktet på et helt annet nivå enn vi noen gang har vært tidligere. Så i den forstand så har Norge aldri vært så bundet opp og så lite formelt suverent. Og det er jo mange i 2014 som peker på det og sier at la oss bruke 2014 og jubileet som en anledning til å diskutere den forferdelige EØS-avtalen eller hvor bundet opp vi er. Og dette er riktig, men samtidig, bare for å ta resten av det, så er mitt poeng at vel, det er riktig, men samtidig hvis vi ser reelt på dette, altså suverenitet i betydningen Norges mulighet reelt sett til å forfølge nasjonale interesser innenlands og utenlands, så har de aldri vært større. Norge har aldri vært friere, aldri vært rikere, aldri hatt mer ressurser, aldri hatt større utenrikstjeneste, og så videre, til å forfølge nasjonalpolitikk. Så det er til synlig et paradoks, aldri så bundet, aldri så fri. Men så har mitt poeng at det er ikke noe paradoks, fordi dette er slik internasjonale bindinger fungerer. Internasjonal rettsorden, det er særlig gunstig for små stater. Og det er særlig gunstig for små og rike stater, fordi de ville ellers vært mest sårbare. Og i regjeringens store utenrikspolitiske melding, som Støres stortingsmelding nummer 15 fra 2009, om norske interesser og norsk utenrikspolitikk, dette var jo første dokument om norsk utenrikspolitikk på flere tiår, så er det ett kapittel som fanger opp dette, og som jeg ikke syns hverken samfunnsvitere eller andre har lest grundig nok. Det er nok skrevet av rettsavdelingen i UD. Det er kapittel 4-5, og det har den veldig klare overskriften Norges særlig dype avhengighet av internasjonal rettsorden. Og det forklarer dette, altså hvordan alle norske interesser av noe størrelse er egentlig vernet av internasjonale rettsregler, og det avslutter med følgende setning. Skal vi se om jeg finner den. Å forhindre svekkelse av internasjonal rettsorden bør derfor betraktes som Norges primære og prioriterte utenrikspolitiske interesse. Det er en veldig sterk setning som ikke har vært fremme nok, og den er jeg så hjertens enig i, så det var poenget mitt. Når du ser på denne grunnlovens paragraf 1 her, Fredrik, altså fritt, selvstendig, udelelig og uavhendelig. Hvis du skal gi din vurdering, hvor mye selvråderett har vi i dag? For det første er det en veldig morsom paragraf. Dette er jo faneparagrafen, det er det første vi ser i grunnloven, paragraf 1, og den egner seg veldig godt for festtaler. Og de fleste av oss tenker at dette er en veldig naturlig måte å starte en grunnlov på. Men hvis man ser komparativt og sammenlignet med andre land, så viser det seg at det er nesten ingen land som har sånne. Og de landene som har det, de er nesten alle sammen små, veldig små, og de har stort sett vært veldig usikre, sånn som Norge var i 1814. Så dette er en type formulering man tar inn i grunnloven hvis man er usikker på sin egen selvstendighet og skal sikre den. Og sånn var det selvfølgelig i Norge i 1814, men den står der, og den slår fast at vi er selvstendige. Den har veldig lite juridisk innhold.
Altså den har en politisk symboleffekt som jo sterk, men den har veldig lite. Den setter ikke noen bindinger for Norge som stat. En del av selvstendigheten etter paragraf 1, det er selvstendigheten til å forplikte seg internasjonalt. Ja, og det så, har vi gjort. Og det har vi gjort. Jeg må få dra inn dette at du er ekspert på europarett. Og de siste 20 årene har Norge gjennom EØS og andre avtaler overtatt 3/4 av EUs rett og politikk. Ikke det er såpass heavy at det nesten er i strid med grunnloven? Ja, det er det noen som mener. Altså, dette tallet på 3/4, det var Europautredningen som jeg ledet, som kom frem til det. Det er jo et kontroversielt... Nei, til EU er veldig sur på det tallet, men det er galt. Men 11-12 medlemmer av utvalget mener at, skal vi først estimere, så er det cirka 3/4 av EUs rett og politikk vi har overtatt. Og viktigst i den siste 1/4 er euroen, som ikke engang alle EU-statene har tatt. Jo, vi har overtatt veldig mye, og det kan man jo se. Hvis man er mot europeisk integrasjon, så kan man se det som veldig negativt. Jeg mener dette er positivt. Jeg mener at når vi har overtatt 3/4, så er det fordi det har vært i norsk interesse å gjøre det. Det er gjort skritt for skritt av Stortinget. På hvert eneste skritt så har et bredt flertall, ofte enstemmig på Stortinget, ønsket å ta med dette også. Så jeg ser ikke det at vi tilpasser oss europeisk integrasjon som noe problem i det hele tatt. Det som er problemet, men da er vi inne i EU-kampen med en gang, det er at vi gjør det på en fordekt måte, og vi gjør det på en måte som gjør at vi ikke er klar over det selv. Vi overtar dette, vi er ikke med på å utforme disse reglene. Vi overtar dem, de styrer alt. Nå senest så styrer jo dette, det er ikke EØS, men en annen forpliktelse. Det at vi har overtatt sanksjonene mot Russland. Plutselig er norsk-russlands politikk bestemt i Brussel, uten at vi er med på det. Det kan vi komme tilbake til. Så alt dette, måten det er gjort på, er selvfølgelig dypt problematisk. Det er det. Demokratisk problematisk, samfunnsmessig problematisk. Men det er demokratisk forankret i den forstand at det er Stortinget som har gjort det hele tiden. Ja, men du har gått så langt og her i å si at når nordmenn tror at vi reelt står utenfor EU, så er det nærmest et kollektivt nasjonalt selvbedrag. Mm. Ja. Eller for å nyansere, altså, at vi står utenfor EU, det gjør vi jo, så det er jo greit. Men at vi står utenfor europeisk integrasjon er noe helt annet. Og det gjør vi jo ikke. Og det er jo et kollektivt selvbedrag, at de fleste nordmenn tror at vel, europeisk integrasjon det er noe som foregår ned på kontinentet, og så har vi noen samarbeidsavtaler og tar litt av det. Og det er jo empirisk og fundamentalt helt galt. Hvis du hever deg over dette lille overfladiske spørsmålet om medlemskap, ikke medlemskap, som gjør folk så opprørte, og ser på substansen dette her, er vi med på integrasjonsprosessene? Arbeidsmarked, handel, utenrikspolitikk, justispolitikk, samferdselspolitikk, miljøpolitikk, område etter område, så er vi med på nesten alt sammen. Det er det dype. Det er helt uavhengig av medlemskapsspørsmålet, egentlig. Og det er interessant. Der står vi i dag, og da sier jo grunnloven at Stortinget alene gir lover i Norge. Og en av de som bidrar aktivt til det for tiden er med oss. Ta godt imot Venstres leder, Trine Skei Grande. Du har travle dager, og jeg må jo få spørre hvordan går det i forhandlingene? Nei, hittil er det så bra at de andre holder på, og jeg håper at de holder på lenge, så jeg slipper å inn og gjøre det. For Stortinget har jo sin dynamikk med finanspolitisk nivå og parlamentarisk ledernivå, og så er det partiledernivå. Så håper jeg at vi får fiksa mest mulig på den laveste. Men det kommer til å bli tøffe tak, det er jeg helt sikker på. Du, nå hører vi her at Fredrik Sejersted har skrevet at nasjonalt selvbedrag, at vi er utenfor EU på mange vis. Hvordan tenker du om det? Jeg har en gammel venstremann som i min ungdom ved forrige EU-kamp sa at EØS-avtalen skiller mellom det økonomisk fornuftige og det moralsk forkastelige. Og jeg tror nok at for Norge så er det nok en del i for eksempel den europeiske monetære delen som hadde fått store følger for norsk økonomi, som gjør oss til et litt annerledes land enn vi faktisk er utenfor. Men at vi godtar veldig mye av det som både er fornuftig og klokt at vi er en del av verden. Og det som må si innover folk, at vi kan sette her oppe, og så kan vi se FN-styrker feile i Somalia, og så kan vi tenke at det ikke angår oss. Men det tar ikke mer enn et år før flommen av innvandrere fra det landet som brøt sammen er i våre gater. Så vi går ikke an å si at det ikke angår oss. Vi har blitt en mye tettere verden der problemstillingene angår oss på en helt annen måte, og da må nok lovverk og internasjonale avtaler som også griper inn i det folkevalgte leddet nasjonalt.
Når du ser på EU og EØS, så har jo, vi har jo en vetorett, en reservasjonsrett. Hvor mange ganger den brukt, Fredrik? Den brukt null ganger på de drøyt 8000 gangene hvor det kunne vært aktuelt å bruke den de siste 10 årene. Og Trine, er vi for slappe til å bruke det som faktisk er en reservasjonsrett? Nei, men det som er litt av utfordringen i Norge at du har ofte folkemeninger som er ganske brede, men som går på tvers av de store partiene. Og det er kanskje en demokratisk utfordring for oss. Det er flertall i det norske folk på ikke bore etter olje i Lofoten, Vesterålen og Senja. Det er et svært flertall på Stortinget for å gjøre det. Det har ved to folkeavstemninger vært flertall mot norske EU-medlemskap. Det er et svært flertall på Stortinget for det. Og det er klart at det at de store partiene ofte går imot det som er flertall i folket, er jo en demokratisk utfordring, men det synliggjøres ofte i den type feighet. Det er uaktuelt for et ja-parti, eller et parti med mye ja-folk, å utøve veto, selv om det også hadde vært klokt å gjort det i noen saker. Ja, for hvis det er over 8000 muligheter her, så det kan vel ikke være alle disse sakene som faktisk er i Norges interesse? Nei, vi mente jo for eksempel et datalagringsdirektiv har vært et passende direktiv å markere at du faktisk har muligheten til å bruke det. Jeg tror ikke jeg har kommet til å følge til noe stor brudulje i EU om vi har gjort det heller. Og mens vi satt og småkranglet om det, så la EU ned det selv. Jeg tror jo at vi kunne ha hatt en mye mer aktiv politikk. Og kanskje ikke bare på sånn regjering- og veto-nivå. Men vi i Venstre er jo observatører i ALDE, vårt søsterparti i Europaparlamentet, og bruker det ganske offensivt for at vi har et lokallag i Brussel som kan utøve den rollen. Og alle de gangene vi har tatt tak i ting tidlig, sånn som datalagringsdirektivet tok vi tak i veldig tidlig fordi vi hadde informasjon fra EU-systemet. Og det å jobbe mye mer sånn, tror jeg hadde styrket norsk tyngde inn i EU-systemet hvis vi hadde deltatt i debattene mye tidligere og mer aktivt på parlamentsnivå. Vi skal ha flere opp på scenen, og Marte Gerhardsen er med oss, leder i den sosialdemokratiske tankesmien Agenda. Ta godt imot henne. For vi er ikke sosialdemokratisk tankesmie, vi er sentrum-venstre-tankesmie. Så vi har plass til flere, sier der borte. Ja, ser du faren med å stole på Google. Men Marte, du skriver i din blogg hos Agenda at den norske modellen den er under press. Færre er organisert enn før. Mer uregulert arbeidsliv og økende problem med sosial dumping. Ja, er den norske modellen i ferd med å svekkes, rett og slett? Nei, ja, og du kan si at den er under press. Det har jo vært snakk om norske modellen her tidligere i dag. Egentlig burde vi kalle det nordisk modell. Og som Kåre Willoch kjenner godt som samfunnsøkonom, så er jo den nordiske modellen er blitt kalt det nordiske paradoks. For det er, hvis du har studert tradisjonell økonomi, så vil du tenke at hvis du har en samfunnsmodell med et veldig regulert arbeidsmarked, med ganske høye skatter og en omfordelende og omfattende velferdsstat, så vil du få dårlig vekst. Da blir folk late, de vil ikke gidde å jobbe, og det vil være dårlig for økonomien, hvis man leser tradisjonell økonomisk teori. Men det som har skjedd er jo at de nordiske landene, med denne modellen, med et veldig regulert arbeidsliv, med velferdstjenester som gjør at veldig mange kan jobbe, har hatt de siste 30 årene høyere vekst, høyere sysselsetting og lavere arbeidsledighet enn resten av Europa. Så den nordiske modellen har levert utrolig bra frem til nå. Og så er det spørsmålet, klarer vi å beholde dette? Nå er vi under press, og hva er da oppskriften? Hva er løsningen? Og da er det jo noen som tar til ordet for at løsningen er mindre fellesskap, mindre regulering, lavere skatter. Jeg tror at det er bare å se seg ut i Europa og se på de landene som har prøvd den modellen, og det har ikke vært så veldig vellykka. Så jeg tror at en del av de tingene vi har gjort har vært veldig lurt, men så må det fornyes i en ny tid. Tidligere talere her i dag har peket på tillit som en vesentlig ingrediens i den norske modellen. Og du har også jobbet i UD. Du har blant annet jobbet i Indonesia. Og
det slik at denne tilliten, når vi møter et globalisert system, at den faktisk kan slå imot oss? Vi blir for naiv. Ja, jeg satt på ambassaden i Jakarta i 4 år, og en av oppgavene mine var å hjelpe norsk næringsliv som kom ned og skulle etablere seg og drive business. Det er klart at de som lyktes, det var de som skjønte kulturen og hvordan du måtte jobbe. For skal du drive business i Indonesia, så må du bruke lang tid på å bygge tillit. For den ikke der i utgangspunktet. Du må spise middag, snakke om familien og dra på ferie. Og du må bygge masse personlige relasjoner før du kan begynne å snakke butikk. I Norge så går vi rett inn på møte og begynner med en gang. Fordi vi forventer at den på andre siden av bordet, de redelige og ærlige, og det bare å begynne. Så det var noen som gjorde det, og det gikk jo riktig galt. Jeg skal ikke si hvem det var. Men det er en stor transaksjonskostnad i det. At det tar mye mer tid, du må ha mye mer kontroll. Det er noen økonomer som har regnet ut at hvis Russland hadde hatt samme tillitsnivå som Sverige, så ville økonomien deres vært 7 ganger større. For det går så mye tid, at det koster så mye at du ikke har den tilliten i bunn. Vi skal ha opp vår siste deltaker i panelet. Det tidligere statsminister Kåre Willoch. Kåre Willoch, tror du at færre organiserte arbeidstagere vil kunne bli et problem for den norske modellen? Skal jeg låne den? Jeg tror det skal gå rimelig bra. Jeg synes det veldig bra at vi har et organisert arbeidsliv. Det veldig viktig at fagorganisasjonene sterke, og det veldig viktig at de ikke for sterke. Et av våre samfunnsproblemer at de av og til har fått for stor makt og misbruker den makten. Det et av de temaer som vi kunne ta opp. Det lobbyistenes og pressgruppenes makt. Men stort sett dette veldig bra. Hva ser du som den største svakheten ved den norske modellen, altså den måten vi styrer på i dag? Den største svakheten på noe sikt vil kanskje kunne bli at vi ikke deltar i noen av de aller viktigste internasjonale beslutningsorganene. Når det gjelder forholdet til EU, EØS og så videre, så kan jeg si meg enig med professor Sejersted. Jeg har helt siden jeg begynte i politikken kunne si meg enig med professor Sejersted. Først var det Francis, og så ble det Fredrik. Slekterskap. Men jeg har noe å legge til her. Det går langt videre enn dette. Et hovedproblem i verdensøkonomien i dag, et årsak til kaos, årsak til kriser, er overdreven nasjonal selvråderett. Og det er først og fremst i de store landene, men også i mange andre land, som har ført til for eksempel et kaotisk skatteforhold i verdensøkonomien, som begunstiger gigantkonsernene og skaper rot i verdensøkonomien, fordi staten i alt for høy grad kan benytte skattesystemet til å trekke til seg virksomhet fra andre, og spare gode forbindelser for skatt. Veldig uheldig. Når det gjelder finanskrisen sist, så hang den i betydelig grad sammen med at man manglet global kontroll med finansvesenet. Det er bare mulig å holde orden på disse ustyrlige, grådige typene som styrer den internasjonale finansverdenen, ved et globalt system som går på tvers av den nasjonale selvråderetten. Og som jeg bare får legge til, for det er noen misforstår dette her, at ja, men de konservative er da tilhengere av kapitalismen. De konservative har siden Adam Smith og de konservative høvdingene på 1800-tallet vært tilhengere av en kontrollert kapitalisme, hvor man er klar over menneskene selvopptatthet og ser behovet for regler for å holde styr på dem. Og det der det svikter i høy grad, på grunn av den nasjonale selvråderetten er overdrevet. Og så kommer det i tillegg, jeg blir ivrig nå, jeg har fått en ny dimensjon. For EU er i ferd med å overta en del av NATOs rolle i utenrikspolitikken. Og så skal vi sitte utenfor det organ som styrer politikken i forhold til Russland. Svært uheldig. Og jeg ikke fornøyd med EUs politikk overfor Russland. Der må jeg bare ta inn deg, Fredrik Sejersted. For det Kåre Willoch sier nå, det du opptatt av. Det at Norge da sitter med på sanksjoner som egentlig ikke har vedtatt. Hvordan
Du er også Russlandskjenner. Hvordan blir det oppfattet I Russland? Ja, det siste et interessant spørsmål om hvordan det blir oppfattet I Russland. Altså, men bakgrunnen for dette her, det jo som Willoch sier, at det som sikkerhetspolitikk, som tidligere var NATO og andre, det overføres delvis ikke fullt ut, men delvis til EU, og EU blitt større. Og både under folkeavstemningen I 72 og 94, så var dette med sikkerhetspolitikken, det ble anført som et argument for norsk medlemskap, men da bare ble det liksom ledd av, for det var så lite den gangen. Det var ikke noe sikkerhetspolitisk argument for norsk medlemskap I 94. Og det har det ikke vært egentlig før nå, men de siste årene har det kommet. For det som har skjedd de siste årene at EU har bygget opp sin utenriks-, sikkerhet- og forsvarspolitikk, og det vi så nå under Russlandskrisen med Krim og Ukraina nå, det at det EU som de bruker som arena for å koordinere det. Og plutselig, som Willoch sier helt precis, så vi utenfor. Samtidig har Norge da ført en linje I 10-12 år, veldig klar, ikke så veldig klart uttalt politisk, men veldig klar om å legge seg så tett opp til EUs og sikkerhetspolitikk som overhovedet mulig for et utenforland. Vi bidrar med styrker til deres operasjoner, vi med på det aller meste, og det vi har sett nå, vi slutter oss til sanksjonene deres. Og det jo kjernepunktet nå I siste runde. Og det begynte Norge med for noen år siden. Vi skriver om det Europautredningen. Ingen hadde skrevet om det før nå. Og da var det noen mindre interessante sanksjoner, men sanksjoner jo stort. Og så vedtar EU da sanksjoner mot Russland I flere omganger I løpet av dette året. Og det skrives om på utenrikssidene I norske aviser. Og alle diskuterer dette som interessant utenriksnytt, og så går det en uke eller to, og så plutselig oppdager man at regjeringen sier ja, vi overtar disse sanksjonene. Ikke fordi vi forpliktet til EØS, men for det for umulig for Norge ikke gjøre det. Og de går gjennom kongen I statsråd som kongelig resolusjon, ordrett. Vedleggende uten oversettelse på engelsk. Så Norge slutter seg til. Norge har ikke vært med på å utforme sanksjonene. Der har selvfølgelig finnene, danskene og svenskene sittet og prøvd å tilpasse det sine interesser. Norge har ikke vært med på dette. Vi overtar det. Og for å avslutte med spørsmålet ditt, når russerne da oppdager at vi gjør det, så blir det, vi på en måte ekstra sårbare. En ting at Danmark gjør det som en av 28. Men når Norge kommer da en uke etterpå og sier, nå slutter vi oss til, da kommer russerne og sier, og det gjorde de nå I august, det var da en uvennlig handling. Dere ikke med I EU, dere ikke forpliktet, og likevel så slutter dere til. Amerikanerne kommer fra den andre siden og sier, ja, men vi har vedtatt strengere sanksjoner, hvorfor tar dere ikke våre? Og Norge står der I skvisen. Står man alene I sånne sammenhenger, så man sårbar. Matte. Men det et valg man tar. Vi hadde ikke trengt å slutte oss til de sanksjonene. Og jeg tror ikke det klokt. Vi har en helt annen relasjon til Russland enn for eksempel Danmark, og har behov for å ha en annen relasjon, så jeg tenker at vi kan spille en annen rolle. Men det et valg. Jeg bare lyst til å gå fort tilbake til det Willoch sa, jeg synes det var så viktig når det startet med det med kapitalen og behov for å kontrollere det. Det klart at en av de utviklingstrekkene vi ser som mest skremmende I forhold til den norske modellen, sånn vi kjenner det, jo økende ulikhet. Vi ser en veldig sterk økende ulikhet I veldig mange land. I Norge det fortsatt et lavt nivå, men vi ser tendensen her også. Så det at kapital hoper seg opp på noen få hender som får uforholdsmessig mye makt, det skremmende, og det nødvendig, som Willoch sier, å få på plass et mer forpliktende internasjonalt samarbeid for å kontrollere det. Ulikhet en stor utfordring for den norske modellen I fremtiden? Sosial ulikhet? Det kan bli sånn, risiko fordi vi ikke har styring med de impulsene som kommer fra verdensøkonomien. Det ikke noe norsk fenomen, og det fryktelig problematisk I USA. Men det går der sammen med lobbyismens enorme posisjon I USA. Jeg vet ikke om jeg kan si litt bare om utenrikspolitikken. Jeg tror det vil være utenrikspolitisk svært vanskelig for den norske regjeringen ikke å slutte seg til sanksjoner som vedtatt av EU, men det jo veldig problematisk at vi da overhovedet ikke med I debatten om hvorledes disse sanksjonene skal utformes, eller om man I det hele tatt skal ha noen sanksjoner. For det må man jo si at EUs politikk overfor Russland har jo vært forbløffende eller dårlig orientert I forhold til at man måtte regne med av russiske resolusjoner. Reaksjoner. Det kan vi komme tilbake til hvis vi hører mer om det. Jeg synes det voldsomt interessant å snakke gjerne en time om det. Men jeg hadde lyst til å legge til I forbindelse med det som kom til her. Det har aldri vært hverken sosialistisk eller konservativ, eller for den saks skyld liberal tro, at velferdsstaten en hindring for vekst. Det vil si at mange konservative har fra meget tidlig standpunkt forstått at velferdsstaten kan bidra til vekst. Jeg må få minne om at opphavet til den europeiske velferdsstaten var den dypt konservative tyske Otto von Bismarck. Og den første norske trygdeordningen ble vedtatt etter forslaget av den høyre regjeringen Stang I 1894, 8 år før
Arbeiderpartiet fikk sin første representant på Stortinget. Så den forestillingen at dette er noe slags antikonservativt er fullstendig feil. Velferdsstaten kan på flere områder skape grunnlag for vekst. Først og fremst gjennom bred utdannelse, slik at man får begavelsen frem fra alle lag i samfunnet. Og for det andre å skape en ro som følger at folk føler seg trygge mot at det skal ikke oppstå sosial nød som følger slike kriser som økonomien ofte er plaget av. Så her er vi enige, velferdsstaten er verdifullt, men det er spørsmål for å holde meg til Peder Syv igjen. Jeg elsker å sitere ham for meget og for lite fordelver alle ting. Og det er ikke slik at velferdsstaten er mer kostbar i Skandinavien enn andre steder. Frankrike er et eksempel på en velferdsstat som har gått utover grensene for det hensiktsmessige, og da får de økonomiske problemer. Der må vi hindre at vi går over grensen, over det irrasjonelle. Og der vil Trine Skei Grande ha et ord med i laget. Jeg har bare lyst til å kommentere litt i forhold til Russland først. Jeg var i Barentsburg og møtte konsulen første uke i august, akkurat når de... Det store grosset var vedtatt, og da sa han, å stakkars, stakkars lille Norge, som blir presset til å gjøre det EU gjør. Og det liker jo ikke vi å høre. men det er soleklart at vi kunne ha valgt og gjort andre grep hvis vi hadde ønsket det. Og det er klart at mange av dem som ble karakterisert av EU som verstingene, som virkelig skulle tas, var de samme som hadde vært på et bært rundt på et sølvfat i Norge noen timer før de ble tatt av EU. Så det er klart at vi har en annen relasjon til mange her. Og jeg skal ikke dra historietime om Gunnar Knudsen. Jeg skal ikke fortelle om Venstre som oppfant trepartssamarbeid og alt det her, selv om Kåre Willoch trigget det genet i meg når vi kjente. Så jeg skal ikke fortelle om alle de sosiale ordningene som kom med de liberale reformene. Men det som er utfordringen for et internasjonalt samfunn som det vi lever i i dag, for å symbolisere med et eksempel, i går møtte jeg en entreprenør som bor på Voss og drev entreprenørfirma i tre generasjoner. Og som nå sier at andelen svart arbeid innenfor bygg er så stor at dere aner ikke det. Og det er fordi at vi vokser så mye i Norge, vi bygger så mye, så alle de redelige bygger de store tingene. Og alle vi som skal pusse opp kjøkkenet vet at det er helt pinnhakke umulig å finne en entreprenør til å komme og pusse opp et kjøkken. Og da åpner det seg et marked der man ikke er så redd for å gjøre ting svart, fordi at det er ikke noen som er redd for pensjonen sin. De er ikke så redd for den ulykka som kan skje. Altså, det er en helt annen holdning du møter. Og i det internasjonale, som ikke bare handler om sosial dumping, det handler om en holdningsendring. Det er som når min pappa var... Jeg drev entreprenørfirma, så jobber du ikke svart fordi det går ut over pensjonen din. Du jobber ikke svart fordi det går ut over forsikringen din. Du jobber ikke svart fordi det går ut over ungene dine som kanskje skal bli politiker en gang. Altså, det er alle de tingene der. Og når du da kommer fra et annet land der alle de tingene ikke betyr noen ting lenger, så ødelegger du noe med den samfunnskontrakten som er bygd opp. Som aktiv lovgiver, hva ser du som den største svakheten eller største sårbarheten som Norge har i dag? Jeg synes jo det er mye med demokratiet vårt som funker sabla godt. Du skal ikke reise så langt utenfor før du finner noen som funker dårlig her. Jeg synes i makro så er det en god del utfordringer både med det som er lobbyisme og pengemakten som Willoch drar opp. Men jeg er kanskje mest opptatt av svakheten vår ligger i mikro. At vi har partier som egentlig ikke er så opptatt av å engasjere folk. De er opptatt av å være gode kampanjeorgan til valgkamp. Men de bryr seg egentlig ikke om de har 7000 eller 8000 medlemmer. Og det tror jeg over tid kan være med å undergrave. At vi har partier som ikke fokuserer på de tradisjonelle organisasjonsarbeidet. Det tror jeg kan være med å svekke det norske demokratiet over tid. Fredrik Sejersted, hvis du skal som jurist se på den norske staten sånn som den fungerer nå, hvor ser du største utfordringer? Ja, da vil jeg begynne samme sted som Trine Skei Grande, at utfordringer må man se relativt. Norske stat, hvis man ser på vårt styringssystem i dag, og snevrer som jurist på det konstitusjonelle systemet, så fungerer det jo veldig godt. Det har vel knapt noen gang i Norges historien fungert så godt, og som du sier, man skal ikke reise langt før man ser alternativet. Så utfordringen, hvis jeg skal si en utfordring, så er det å klare å holde det på dagens nivå i årene som kommer. Hvis vi klarer det, så skal vi være godt fornøyd, for å si det sånn.
Hvis man ser på det som, hvis man snevrer inn fra styringssystemet og ser i grunnlovsåret bare på hva de konstitusjonelle utfordringene, så igjen utgangspunktet at de ikke veldig store. Altså, Norge på 1800-tallet hadde det vi kalte forfatningskamper, hvor det var grunnleggende uenighet i samfunnet om de konstitusjonelle spillereglene. Og det har man i mange land i verden i dag. Mange land i Østeuropa har det, Nord-Afrika har det. Ja, i hele verden så har de forfatningskamper av den typen som vi hadde på 1800-tallet. Det har vi jo ikke hatt i Norge på 100 år. Så det er vi velsignet med. Så det er grunnleggende konstitusjonell konsensus i Norge om spillereglene, og det skal vi være veldig glad for og håpe at det fortsetter, og det er ikke noe som truer det. Så kan man se, hva er da, når vi har sagt det, hva er det vi kan diskutere av konstitusjonelle utfordringer? Man kan diskutere forskjellige ting. Altså en fra menneskerettighetsperspektiv, mener jeg, den utfordringen vi går inn i nå, som vi er i god gang med, det er overvåkningssamfunnet. Altså privatlivet i et overvåkningssamfunn på internett. Det er jo åpenbart en kjempeutfordring. Når det gjelder statsstyret, så er det rettsliggjøringen, som maktutredningen jo pekte på, som har vært en kontinuerlig debatt, at vi flytter makt fra storting og regjering over til domstoler. Det er jo storting og regjering med på å legge til grunn, men det er en fundamental endring, en rettsliggjøring, juristifisering. Og så mener jeg at den store, og da er vi tilbake til der hvor vi startet, og som Willoch også trakk opp, at den store konstitusjonelle utfordringen for oss, men den er ikke særnorsk, det er alle land i Europa, det er denne spenningen, men på den ene side, behovet for stadig mer forpliktende og bredere internasjonalt forpliktende overnasjonalt samarbeid. Enten det er utenriks, det er skatteregimer, det er justispolitikk, det er innvandring eller hva som helst, og nasjonalsuvereniteten. Hvordan beholde nasjonal selvstendighet, og i og med at de demokratiske spillereglene er knyttet til det nasjonale nivået, og man har aldri klart å etablere noe godt demokratisk kanal direkte på nasjonalt nivå, så må den demokratiske forankringen ligge på nasjonalt nivå. Og den spenningen mellom suverenitet og samarbeid, det ser jeg som en overordnet problemstilling. Marte har bedt om ordet, så vil dere etterpå. Nei, jeg synes det Trine sa, med at vi nå får en todelt arbeidsmarked, hvor du får en del av arbeidslivet som ikke er organisert, og som har mye dårligere forhold, mye dårligere vern. En del får ikke lønninger, eller så lave lønninger at vi ikke kan tro det engang. Noen bor under veldig kummelige forhold, og det foregår parallelt med resten av samfunnet, og det er helt uakseptabelt. Og en ting er at det er ille for dem, men vi ser jo også at de også presser ut de firmaene som prøver å drive seriøst. Så det, tenker jeg, er en stor trussel for vår modell. Det å sitte og akseptere at det skjer, så her tenker jeg at det er viktig å gjøre mye tøffere politiske grep, og vi må forfølge og straffeforfølge de som driver useriøst for å sikre at vi har et skikkelig arbeidsmarked i Norge. Da får du siste ordet, Kåre Willoch. Hvordan kan vi sikre at den norske staten fungerer godt i tida som kommer? Jeg hadde så mange siste ord. Det var en liten merknad om rettssikkerhet. Et lite problem, men ikke uviktig. Stortinget har gitt så mange innviklede og rare rettigheter og forpliktelser at det blir sånt veldig behov for advokater. Og det har gjort at de grådige advokatene så dyre at folk flest ikke har råd til å bruke dem. Og så har man altså fått et rettssikkerhetsproblem ved at advokatene tar alt for mye av samfunnsinntekten. Så når det gjelder statens utfordringer, vi har håndtert oljerikdommen mindre dårlig enn alle andre oljeland, men ikke godt nok. Vi sitter altså nå med et fatalt høyt kostnadsnivå. Vi sitter med enorme gjeldsbyrder i husholdningene. Norske banker skylder i utlandet omtrent halvparten så mye som hele oljefondet, så vi er ikke så rike som vi tror. Og dette medfører at overgangen til eldrebølgen blir vanskeligere enn man riktig har forstått. Eldrebølgen bør jeg som gamle betrakte som en velsignelse, det er i grunnen det. Men man burde ha forberedt seg bedre. Her kan vi altså få et kjempeproblem, og her bør vi så fort som mulig treffe de skritt som er nødvendige for at vi kan møte eldrebølgen uten en ny krise. Det er visse tilpasningstiltak som må komme fort, for eksempel en høyere pensjonsalder. Om dette må jeg si at det kommer ikke i min tid, men det pleier å vekke begeistring når jeg nevner at jeg skal følge med fra himmelen gjennom engleskolen. Tusen takk til panelet vårt, Marte Gerhardsen, Kåre Willoch, Fredrik Seiersted og Trine Skei Grande. Og da skal dere få lov til å trekke dere fint tilbake. Tusen takk for innsatsen, og så slipper vi til samfunnsviternes og akademikernes leder, Knut Årbakke, som skal takke av så langt.